Da skal vi se på atomet, og vi skal se på hvordan atomet er bygd opp. Vi skal også se på periodesystemet litt senere i videoen. I forhold til atomet så er alt vi kan se, ta og føle på rundt oss er bygd opp av atomer. Både oss selv eller ting du kan se, men også det som ikke er så lett å se som for eksempel luft. Så atomet er på en måte den Lego-klossen som setter alt sammen til større forbindelser. Det er en slags byggesten som de binder seg med hverandre, disse atomene, for å danne molekyler. Og så er det på en måte grunnlaget for at vi kan ha all mulig slags forbindelser. Da. Så atomet er hovedsakelig bygd opp av tre partikler. Det første er protonet. Protonet, det har en positiv ladning, og det befinner seg i kjernen, som er i midten her. I tillegg, i kjernen, så har vi da nøytronet. Dette er kjernepartiklene i et gitt atom. Så vi har ett proton, og her har vi også ett nøytron. Og det utgjør kjernepartiklene i da atomstrukturen. Så dette her er kjernen. Vi har en partikkel som har en positiv ladning, og en partikkel som har en nøytral ladning, som er nøytronet. I tillegg så har vi elektroner med en negativ ladning, og de er plassert rundt i disse skallene, eller energinivåene. Og egentlig så er dette en ganske grov forenkling i forhold til hvordan atomet faktisk ser ut. Vi har disse sannsynlighetsskyene over hvor disse elektronene befinner seg til enhver tid. Men bare for at man skal forstå systemet og for enkelhetens skyld, så kan man sette det opp sånn her visuelt. Og det er også sånn man kan forklare det på eksamen. Så man tenker seg at det er disse ulike energinivåene. Her er det to energinivåer som jeg har tegnet opp. Og jo lenger du kommer ut fra kjernen, jo større energi vil det kreve. Så det som er viktig, eller det som kanskje er aller viktigst, det er at antall protoner bestemmer hvilket grunnstoff det er. Så disse atomene, de kan være da forskjellige typer. De kan oppføre seg forskjellig og se annerledes ut i forhold til hvor mange protoner de har. Dette er periodesystemet, veldig smått, så det er ikke lett for dere å se, men dere ser sikkert det i deres eget periodesystem. Som regel så finner man det bakerst i boka. Og her er det da en oversikt over alle de ulike atomene. Så alle atomer som er like, de grupperer seg sammen til et grunnstoff. Så her er det oversikt over alle de ulike atomene som vi vet om. Og det er da protonene som bestemmer hva slags type grunnstoff som vi har. Hvis vi ser på et konkret eksempel, så kan vi ta utgangspunkt i den informasjonen vi får fra periodesystemet. Og vi kan se på hydrogen. Hydrogen har atomnummer 1. Og atomnummeret, det er også likt antall protoner. Så det nummeret som alle disse forskjellige grunnstoffene har ved seg, det er atomnummeret, som betyr hvor mange protoner er det i kjernen. Hydrogen har atomnummer 1, så det er ett proton i kjernen. I tillegg så vet vi at hvis vi vet antall protoner i et nøytralt atom, så vet vi også antall elektroner. Så er det atomnummer 1, så vet vi at det er ett proton, og vi vet også at det er ett elektron. Så i et nøytralt atom så vil antall protoner være likt antall elektroner. Så det kan vi lese herfra. Hvis vi skal ha da dette eksempelet, som er hydrogen,
så kan vi bare se hvilket atomnummer er det. Det er atom nummer 1. Da er det ett proton og ett elektron. I tillegg til det så får vi litt ekstra informasjon fra periodesystemet. Og vi får informasjon om det som vi kaller perioden. Så det er 7 forskjellige perioder i periodesystemet. Og de går vannrett på den måten her. Så det er de radene som beveger seg bortover, de kaller vi periode. Og det er 7 perioder, og det perioden sier noe om, det er hvor mange skall eller slike energinivåer er det i akkurat det atomet vi ser på, akkurat det grunnstoffet. Så for eksempel, hvis vi ser da på hydrogen som er helt her oppe, så har den, er den i periode 1, og det vil si at hydrogen kun har ett av disse skallene, ett av disse energinivåene. Så vi prøver å ta bort det ene. Så her er det nå bare ett energinivå, ett skall, fordi den er i periode 1. I tillegg så ser vi ut fra periodesystemet, så ser vi at det er en gruppering som regel står øverst. Og her er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det kan hende at deres periodesystem også tar med innskuddsmetallene, som er det brune her. I så fall så vil det være 13, 14, 15, 16, 17, 18. Prinsippet vil være det samme, men dere tar bort det første tallet da på disse gruppene. Så det vil være gruppe 1 til 8, som gir oss informasjon. Vi kaller dette her for gruppen. Og gruppen sier noe om hvor mange elektroner det er i det ytterste skallet. Og det her er viktig fordi at det er elektroner i det ytterste skallet som reagerer med andre atomer som lager nye forbindelser. Så man kan tenke at når man lager nye forbindelser, at det er litt sånn at de holder hender. Og det her skjer da kun med de elektronene som er i det ytterste skallet. Så gruppen, det er de som går nedover her. Og de sier noe om hvor mange elektroner det er i det aller ytterste skallet til akkurat det atomet. Vi kan se på et nytt eksempel. Så hvis vi for eksempel tar karbon. Karbon har et atomnummer som er 6, så da vet jeg at jeg skal legge til så at jeg får 6 her. 4, 5, 6. Nå har jeg 6 protoner i kjernen. Og grunnen til at jeg vet det er for at atomnummeret, det er lik antall protoner. Tilsvarende så vet jeg at antall protoner er lik antall elektroner. Så derfor så vet jeg at jeg skal ha 6 elektroner totalt. Dermed så kan jeg se på perioden, den som da går horisontalt bortover her, så kan jeg se finne karbon som er i gruppe 2. Det vil da si at karbon har 2 av disse energinivåene. Så her er det igjen nå 1, 2 av disse energinivåene. Og videre så er karbon i gruppe nummer 4. Som vil si at det er 4 elektroner i det ytterste skallet til karbon. Totalt så er det 6, fordi det er 6 protoner, og så er det 6 elektroner. Så igjen så er det disse ytterelektronene som er viktige, fordi ytterelektronene, det er de som reagerer med andre atomer. Så det er disse som er i den ytterste ringen her. De 4 er de som kommer til å interagere med andre atomer og bygge forbindelser. Så det vil være viktig, og det er derfor man er opptatt av det med gruppe.
Hvilken gruppe er det? Hvor mange ytterelektroner er det? Hvis vi tar et, dette er da forresten ikke lenger hydrogen, men karbon. Vi kan ta enda et eksempel og se på for eksempel oksygen, som er i periode 2 og i gruppe 6. Oksygen har atomnummer 8. Så fra karbon så legger jeg på da to av disse protonene, og da har jeg også to ekstra av disse elektronene her, fordi jeg må ha likt antall protoner og elektroner i et nøytralt atom. Så dette her er da oksygen, hvor vi har atom nummer 8, så det er 8 protoner, og det er også 8 elektroner. I tillegg så ser vi at oksygen er i periode 2, så det er 2 av disse energinivåene. Og oksygen er i gruppe 6, som vil si at det er 6 elektroner i oksygen sitt ytterste skall. Hvis det er sånn at oksygen nå mister et elektron, så blir det til det som vi kaller et ion. Et ion er en atom som har en pluss- eller minusladning. Fordi det nå er 8 plusser og 7 minuser, så har dette atomet nå en ekstra plussladning. Det er ikke lenger nøytralt, og da kaller vi denne forbindelsen et ion. Det var det vi skulle se på i forhold til de ulike elementene som bygger opp et atom. Og videre så kommer vi til å se på de ulike bindingene og på kjemiske ligninger i tillegg til redoxreaksjoner.